I dag åpner vi Gullia i Trysilskogen. Nye tilrettelagte stier. 10 kilometer skal det bli i løpet av sommeren. Så i dag er det en merkedag i Trysil og utvikling av sommer- og høstsesongen vår. Og selv om det er åpning i dag, så vet jeg at mange har vært ute og sniktestet allerede. Hva er tilbakemeldingen så langt? Fantastiske tilbakemeldinger. Både fra 5-åringen som jeg traff ut i skogen, og som syntes det var kjempegøy å sykle, til nybegynnere som aldri har vært ute på sti før. Og det nesten det morsomste er jo at de som er ihuga stisyklister også syns det er fantastisk gøy å bare gi på i de doserte svingene og hoppe og ha det morsomt. Vi starta stisyklingprosjektet i fjor. Vi kartla over 100 km med stier i Trysil. Mange tekniske, morsomme, fine stier, men sånn rød og svart kategori. Og så siste året så har vi jobba for å få de tilrettelagte stiene, som er i blå og grønn kategori, som er veldig fine for nybegynnere og hele familien. Nå er arenaen for offisielt åpnet.